Rune, nå skal vi dra i gang. Overdalen er klar, Gallen er klar. Nå skal vi over Eland, har to førsteplasser, den andre først. Monika Pedersen på Joakim Brunland. Kim Tartas, der går han. Kalleheimen Nordahl, Kim klarer å få farten nesten til å se, og så Kalleheimen klarer å vinde i forsikkerstingen. Nordahl legger seg inn på tredjeplass, og Monika Pedersen har en fjerdeplass, og Joakim Brunland han kom seg helt som en tetteplass. Ja, det var ikke sånn du hadde tenkt, Joakim. Ja, det er en andre plass i forhånden. Jeg mot tredjeplassen på